Welcome to Annie Vlog! Nå er jeg ferdig på jobb. Nå er vi kommet til tirsdag i dag. Var på jobb i går, var på jobb i dag. Og enda så går det bra. Litt sånn rar på håret kanskje, men ellers ikke bra. Nå skal jeg se om jeg finner bussen i Olav Tryggvasons gata. Fordi at nå er jeg på vei til Tiller, og den ene datteren skal ha sin linsekontroll på brillene i Edervern på Tiller. Så da skal jeg være med der, og så skal jeg tilbake på hotellet etterpå, men jeg må ut og shoppe litt sånne ting og sånn som vi trenger på hotellet. Velkommen til vlogget! Wow! Og det er så koselig, vet du. Den gata nede der, den hengte jo sånne svære, som ser ut som en pære, som ser ut som en sånn gigapære. Den henger liksom opp ned. Den blir det sikkert lys i etterhvert. Og gleder meg til at det nærmer seg til jul. Ferdig med linsekontroll på Tiller, men du, sjekk ut de fine som henger oppe her. Kanskje det er mulig vanskelig som skjer. Tiller gata er jo full av sånne lyd. Det blir så fint! Og den duggen. Wow! Et lugg of the year. Sikkert dritt. Det er sikkert dritt fint når det blir litt mørkere. Jeg tror det er kjempefint. Her hender det saker og greier. Så starter jeg dagen med shopperunde. Da er jeg på jobb. Nå er jeg oppe i 6. etasje. Her er utsikten fra 6. etasje. Der bortover til brattdøra der. Munkholmen som ligger og gjemmer seg litt inni der. Her vet du, oi, kanskje går jeg en åpne vinduet. Jeps. Det gikk. Litt så artig å se Trondheim fra denne siden her. Utover der. I just love brick. Gud, det var langt.
Se den gamle bygningen der. Her er sånn, en av de tingene som jeg må gjøre, sånne speil og sånn, som er litt skjev. Det må fikses. Da kan det være så enkelt som å bare teite de skruene som står bak, altså, og så henge det opp igjen. Det må faktisk gjøres. Da er det klart, det er klart. Nå kan de bare spille seg som Ida Mill. Tjoho! Med det oppdraget, så er det bare 18 oppdrag igjen. Ta dere med en liten runde oppe i sjetteetasjen. Så får dere se hvordan det er helt oppe i toppen. Her har vi suite. Her ser det helbillis på. Den gangen stopper bare der. Sånn, og så går den borti der. Her. Så er det Ole Ivars. På Skirobygget. Alle sånne dører har hver sitt bandnavn, eller. Og Aleksandersen. De der, oppe der, så er det Mia Gundersen. Det som er der. Så har vi litt tak og litt greier. Her hender og saker og greier. Nå er det ta hisen ned til neste prosjekt. Dette er jo et rom som er rent, så når vi er inne på å gjøre ting, så må vi vaske etter oss. Det var jo allerede rent fra før. Sånn. Så skal jeg bare rydde, og så skal jeg bare vaske opp det her. You look at me like I'm crazy. When I shut my feelings out, you look at me like I'm different. Still you stay cause you feel something real. Get so lost in my moments. Doesn't mean I don't need you. I fell in love with your colors. They kinda tell me what I'm thinking. I fell in love with the way we are. And the way we lose it. There's something different about us. And the reason why we stay. Stay. We fly around like paper planes. They never know where we will fall. Nobody can see us. Still they wanna tear us apart. There's something different about the way we are. There's something different about us. Pouring cup after cup after cup. Yeah, it's just the way we do it. Anything just to block out the real life. Real life. Yeah, we're loving the way they think we're so messed up. Up. Even if what we're doing is bad, there's so many emotions. Sharing stories that we never had. Yet none is real. I think we're searching for reasons not to be like them. Them. We fly around like paper planes. They never know where we will fall. Nobody can see us. Still they wanna tear us apart. There's something different about the way we are. Hallo, hallo. Da har vi kommet til søndagskveld. Jeg har så dør redigert denne vloggen. Jeg må bare få på litt mer lys her. Jeg har suttet og redigert denne vloggen her i dag.
Det har jeg gjort. Bare sånn inne da, for i dag, oi, sorry. I dag så har det vært, det har rima på ute. Oi, og så fint har vi i bakgrunnen. Men det har rima på i dag, så i dag har jeg ikke vært ute. Koser meg inne i dag. Kikker litt på TV og så der. Men tusen takk for at du velger å abonnere på min kanal. Så utrolig takknemlig for at du trykker på den der røde knappen der i siden der. Eller under. Abonnere på min kanal. I morgen er det atter en dag. Ny dag, ny uke, nye muligheter, som man sier. Dette det ser jo ut som at det går bra. Med kropp og hele pakka. Nå har jeg hatt to uker med der jeg har vært ut og vært aktiv i hele dagen nesten. Så det ser ut som at det går bra. Kroppen har jeg kjenner ingenting av prikking eller stil. Altså det er der, den er inflammasjonen i kroppen, den er nok der, men ikke så stor grad som tidligere. Og det er jo også takket være at jeg velger å er litt på det her keto-kostholdet enda, for at det hjelper meg til å bli kvitt. Altså lindre smerter i, rundt området knærne i forhold til min lipødem diagnose, sykdom. Og så hjelper det meg i alle fall, litt sånn litt sånn snurret. Men så det kostholdet, det hjelper i alle fall min lipødem. Så håper jeg også at det kan være med på å kanskje få andre også, som også min kropp er bare pløs, var veldig pløsått. Veldig sånn oppblåst kropp tidligere, før at jeg gikk over på ketokosthold. Søndag i dag, mandag morgen og en ny uke starter. Så får vi se hva denne uka bringer. Men at det skjer noe spennende, det gjør det. Så heng med, abonner på kanalen, og tusen hjertelig takk for at du velger å følge meg på min kanal, og se på alle videoene, uansett om at de er gode eller mindre bra. Det er ikke alltid man har sånn superdupert innhold å legge ut, men uansett så takker jeg dere som er innenfor min kanal, som er inne på min kanal og kikker på meg. Kos dere masse videre, og håper at dere får en kjempefin uke. For det skal jeg i alle fall ha. Snakkes! Hei!